Jeg ønsker meg stor skuespillerkunst, sier Astrid Kirsten Sten fra Valstad. Det var store ord, Kari, men hun har flere eksempler på det også, men et av eksemplene det er da Uteliggerne, den klassiske sketsjen med Arvid Nilsen og med deg. Ja. Ikke for å forkleine skuespillerkunsten, men det er jo mer som skal til et revynummer. Ja. For eksempel en tekst. Teksten er jo absolutt det viktigste. Og så er det at du oppfatter teksten, og at du får en mening med den, og at du da arbeider med den så godt du kan, og får de eventuelle hjelpemidler som skal til. Mm. Og dette her er jo en i og for seg en fantastisk tekst, hvordan den... Den varierer. Ja. Den varierer så kolossalt. Balanserer mellom tragedie tragedie, farse, romantikk, lyrikk og alt. Alle forskjellige sorger og gleder, alle grener. Bias Bernhoft og Bjørn Sam på det beste. Akkurat. Vi har vel syndet en del mot dette her i denne serien også, og ikke være flink nok til å nevne tekstforfattere. Det burde vi gjøre mer enn vi kanskje gjør. Ja, for de har skrevet mange gode ting til meg. De vet hvor de har meg, skjønner du. Ok, det med teksten er en viktig ting, men det er flere ting som skal til. Ja. Kostymer, det har du skrevet noe om i boka din. Ja, og det var ganske fantastisk, Erik. Du skjønner at vi hadde jo prøvet på det sånt nå. Og jeg prøvet jo for det meste alene, fordi at jeg skulle jo, det var meg som skulle snakke hele tiden. Ja. Så jeg trente, jeg behøvde ikke ha Arvid der, for han behøver ikke tekst, han. Nei. Skjønner du, hans mimikk og hans oppfatningsevne, den var jo genial. Mm. Og jeg gledet meg til dette hver dag, og jeg visste at når vi kommer inn og folk får høre og se at det er Arvid og meg, så venter det seg noe veldig komisk og grotesk og rart. Mm. Men jeg kjente hvordan publikum ble stillere. Du kunne høre en knappenål falle, og jeg kunne ta de pausene som er veldig viktige et sånt nummer. Og så når det var slutt, og når vi gikk ut med den utgangsreplikken, så var det så stille. Nå har vi lagt fersko. Og så kom det. Mm. Den brakende applausen. Med stående trampklapp. Mm. Mm. Og da var vi nok så glad, Arvid og jeg. Det tror jeg gjerne. Ja. Så det vil jeg si, det er nok et av de største numrene mine. Spesielt i den sjangeren som du sier også var så mange forskjellige sider. Jeg har jo hatt andre ting som Suffløsa og Harry med Arvid. Mm. Han var jo så heldig, han vet du, han slapp å lære teksten da. I sånne nummer, ja. Ja, så han bare kom inn og var, men han sånn som han var. Åh, jeg visste, satt der, hadde den ved siden av meg, så på den og spilte med den. Ja, får jo se selv. Jeg liker ikke parasitter her! Hva? Parasitter, sa jeg! Kom og gårde! Ja da! Vi går! Vi går nå! Det er merkelig også, at den ikke skal få lov til å gå i fred noe sted. Denne parken er vel... Vi er vel ikke så bra som andre folk, vi vel? Sett deg, Nicole. Ta deg en søkken. Er det disse benka står her for deg? Hvis den ikke skal få lov til å sitte her på dem? Hei, sånn. Hørte du den, du, Carl? Nei, hørte du den, du. Er dette for en tater, da, tror du? Ja, nei. Se, der er det en til. Nei, hør du det, Carl? Alle småfugler. Hør du alle fugler som er der? De er småfugler. Ja, fugler, de er små, de. Bare tenk hvilken... Hvilken nådegave de har fått her i livet, det. Hver sommer så er de nede oss, ned i grei i Egypten. Han venter om vinteren også. Ja, og denne vesle knerten oppi der har kanskje sittet på en pyramide og synget i all tingen. Tenk om du og jeg skal sitte på en pyramide og synge, du, Carl.
Hadde nok gjort deg, du der. Svingsen min. Mener du vi skal gjøre det av oss, da? Du må jo snart ta til å slappe beina for å få lov til å spasere her i parken. Du kunne tatt den, du kalt. Resonert den kunne du gjort. Hørte du han kalte meg? Parasitt, sa han. Parasitt. Jeg er parasitt for lenge, ja. Hvordan kan du kalle folk sånt, da? Æsj, du er så dum, Matte! Ryker han fletta på deg? Er en fordømmer av deg agronom, er du? Er det du er? Hvordan hadde du vært, da? Hvis ikke jeg hadde vært som en mor for deg. Trakassert meg støt har du gjort. Jeg vet ikke hvor pen du var, du kall. Syren i hatten hadde du også. Husker du dem hølete turnskoene hadde du? Åh, jentene dem var gærne etter deg, du. Husker du sa du ville bygge hus på Kløfta? Du var sjømann, fortalte du. Jo, du var god til å ljuge. Vi skulle aldri gitt fra vårs ungen vår, vi kall. Det var deg som ville det. Hvordan kunne du finne på sånt da? Hold kjenten for det! Tror du han fikk det godt, kall? Tror du han fikk det godt, spør jeg? Oi, det helvete helst. Nå synger sikkert fula oppe ved slora da, min øv. Husker du da vi lå der oppe, du, Karl? Husker du hvor full og gærne vi var? Du spilte munnspill, du. Deilig er den himmelblå. Det var den eneste du kunne. Jeg dansa. Husker du sånn som vi frøs om natta, du? Du fikk lungebetennelse, du. Du peit i brøstet på deg når du pustet. Du tålte ikke akkevitten en gang. Nei, da var det ikke stort annet igjen av deg enn turnskoa da, Karl. Skal vi finne oss ut etter det her, da? Nei, gå vi gjør! Ikke for lov å gå ifri. Ikke for lov å stå ifri. Ikke for lov å ligge ifri. Ikke for lov å sitte ifri. Og så skal vi bli rakka ned i søla opp og til. Ja, vært det fin, dame jeg! 8 dager arbeider jeg nede hos den grosereren nede i Gyldenløvsgate. Det var den vakreste 8 dagen i hele mitt liv. Det var persianske teppet på gulvet der, jo. Sånn gikk jeg på rum. Og når du strøy kanna di bort etter sofaen, var det akkurat som var kjærlig lite kattunge. Vær så god, sa grosereren. Badet i kjelleren står til deres disposisjon, sa han. Da sier jeg, min krøkke, jeg badet ikke en eneste gang. Husker du hva vi gjetta på du skulle bli for noe, Karl? Gutt eller jente? Husker du alle navnene vi snakket om, du? Sverre, Sigurd, Erne. Kristoffer ville du, Karl? Kristoffer, liksom. Nei. Gullbrandsken het. Gullbrand. Og hadde det blitt en liten pike, så skulle jeg hette Gullbjørn. Tror du han heter for noe? Tror du han er for noen ting? Kanskje han er en doktor? Kanskje han er inspektør? Kanskje han er politi? Kanskje han er snøvlen borti der som kalte mora si for en parasitt? Ja, ja, se og kom og går her, da. Ja, da! Er du der igjen, din gjøk? Kom og går og sier! Ja, da! Snakk ikke sånn til mora di, du! Nei, Peder er våre, da. Ja, vi begynner vårt å gå og komme, da, prinsen min. Vi bare satt og strakk litt på beina våre, synes vi. Vi skal nemlig på ball i den franske ambassaden, vi. Skal vi ikke det kalt på, men da?